i år og år. Da ble det jul. Da ble det jul, ja. Sant det. Det er hans tredje jul her nede. Roar Pjuskheim har bodd her i denne kjelleren siden november 2012. Han sier selv at han trivs i sitt eget selskap, selv om det kan bli litt stille innimellom. Det er klart at det kan jo, bli litt ensomt iblant, men det er liksom, hvis det blir for stille her, så... Ja, så tar jeg meg en liten trall på gitaren. Så tar jeg noe godt å spise innimellom. Hver julaften bruker Roar å dele en kopp gløgg med sin gode venn Jonny. Men denne jula er Jonny i Thailand for å feire høytida med sin kommende hustru. Roar bærer ikke på noen nag av den grunn. Det er klart at det er... Jeg tenker på Jonny, at han har finnet den store kjærligheten. Det synes jeg er koselig, jeg. At han har finnet løkka i livet. Og unna han alt godt, gjør det. Så vi tar det neste jul, vet du. Ja, tar det neste jul, ja. Ja, så her er det her du finner nattens kvile, Roar. Ja, stemmer det. Det er her, her er bingen. Og her pleier jeg å... Jeg legger meg når... Det blir mørkt. Da bretter jeg bare over meg noen tepper, altså. Det er litt mus og sånn her, men det gjør liksom ikke noe. Så. Det eneste er at det er en sånn vannpumpe som starter innimellom, men det... Ja, jeg pleier ikke å våkne, altså. Det er greit. Gårdsgutten Sebastian kommer ofte med matrester til Roar etter familiemiddagene. For det er takket være den barmhjertige familien Bendiktsen at Roar har tak over hovedet den dag i dag. De har gitt ham husrom i denne kjelleren, mot at han vasker og steller litt, samt hjelper Sebastian med skoleleksene. Ja, Sebastian, hvordan er det å ha Roar boende her i kjelleren? Er det trevlig? Ja, det er jo... Nei, jeg forstår det. Det er jo det. Han er jo så å si et familiemedlem. Han har jo blitt en liten fjøsnisse. Er han hjelpsom i skolearbeidet? Ja, han lærer meg mye historie. Han gjør det. Morosamt. Selv om Roar har ei vond fortid å se tilbake på, velger han å fokusere på lyspunktene. Han morer mer enn gjerne, både seg selv og andre, med sang og musikk.